filmer. Gøy. Okay. Ja, da er vi på Maxi I Hamar, storsenter. Torken, og det folk bak deg, Andreas. Å nei, det bare Even. ja, vi ser da på kaniner. Filmkanin. Og ser vi på sværkanter og elkomodotte og fugler. Men de har ikke noe så fugler, de har mer litt som kanin. Det var egentlig litt tøft da. Ja, småte, kan gå på to bein. Ja. Ok. Men vi ble da kjørt ned, mens det var en gjeng som gikk ned. Kjempegøy. Ja, kul. Ja, jeg forteller bare hva som skjedde. Jeg har kjøpt meg batteri og bly. Og Even, vet du, han kjøpte så... Vannpistoler. 8 stykk. Ja. Nå har de andre kom. Ja. Ja. Men, skal vi gå inn over, eller opp? Ja, vi går opp. Vi tar et rulletrappe. Eline vil endte opp... Nei, Eline, sier jeg. Cornelia har nettopp stoppet I en butikk for å bli tatt for å være en tjuv. Fordi de stygge folka inne I butikken klarer ikke å huske at folk har handlet det en gang, fordi de går inn to ganger. Kjempegøy, men heldigvis var det godt. Det har ikke skjedd, det alt skulle tre ringe. Hva har vi tenkt nå? Jeg vet ikke. Nei, har vi det gøy her? Ja. Ja, men I morgen ja, videokamera. Vi det god stemning, det har det vært hele turen, bare så du vet det. Ingen har vært leie, Joachim bare vært litt syk. Men vi glade og friske nå, og vi skal ikke ned der, Andreas. Nei, jeg vet det. Ja, det derfor det går så langt ut nå. Og så skal vi på toppen igjen snart, og så går det 10 meter. Ja, 4, det Og så skal vi kanskje få oss noe mat. Noe sånt, og så... Åh, skal vi inn. That's it for denne gangen. 5 pakker sokker.